Hei, vi er elever fra Strinda videregående skole, og her er vi opptatt av bærekraft. Vi tenker at bærekraftmål nummer 16 er veldig viktig for bærekraftig utvikling i verden. Det handler om fred, rettferdighet og velfungerende institusjoner. Vi synes det er viktig fordi vi ser flere eksempler i verden på at demokratiet er trua. Vi kaster ballen videre.